Leksjon 1. Oppdage Venezia. Har du noen gang tenkt på å besøke den magiske byen Venezia? Ja, det er en av drømmedestinasjonene mine. Kanalene er så fengslende. Se for deg å gli gjennom vannveiene på en gondol omgitt av fantastiske bygninger. Det høres utrolig ut. Jeg kan nesten høre gondolierene synge nå. Og maten! Fersk pasta og sjømat rett ved kanalene ville vært fantastisk. Jeg kan se for meg å nyte et herlig måltid mens jeg ser på solnedgangen over vannet. Vi bør definitivt besøke Markusplassen. Atmosfæren der er elektrisk. Å, basilikaen ser vakker ut. Jeg vil gjerne se de intrikate mosaikkene. Etter det kan vi utforske de trange gatene og de skjulte butikkene. Leksjon 2. Forstå fattigdom. Vi forstår kanskje ikke helt dybden av fattigdom, men vi kan lytte til dem som gjør det. Ja, det er avgjørende. Å lytte hjelper oss å føle empati og lære om deres erfaringer. Absolutt. Det er viktig å heve stemmene deres og forstå kampene deres. Og jeg kan love nasjonen vår til et mål om å ta opp disse problemene gjennom utdanning og muligheter. Det er et sterkt engasjement. Utdanning er nøkkelen til å bryte syklusen av fattigdom. Ja, det styrker enkeltpersoner og lokalsamfunn til å skape endring. Sikkert. Å lytte og lære av de berørte kan veilede vår innsats effektivt. Absolutt. Sammen kan vi jobbe for et mer rettferdig samfunn. Ja, hver handling teller, og vi kan gjøre en betydelig innvirkning over tid. Leksjon 3. Turistopplevelse. Resultatet var at det ikke var uvanlig at turister som tenkte seg nær fossen, ble fascinert av strømmen av elven. Ja, den rennende kraften og skjønnheten til fossefall kan etterlate besøkende i ærefrykt og skape uforglemmelige minner. Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan naturen kan fengsle så mange mennesker på en gang. Ja, og lyden av brusende vann kombinert med fantastisk utsikt skaper en magisk atmosfære. Nøyaktig. Mange turister kommer ikke bare for å se fossen, men for å føle følelsen av undring og tilknytning til naturen. Og det er interessant hvordan disse erfaringene ofte oppmuntrer folk til å reflektere over sine egne liv. Ja, øyeblikk som disse kan inspirere til en større forståelse for miljøet og vår plass i det. Til slutt tjener skjønnheten til naturlige underverker som fossefall som en påminnelse om viktigheten av bevaring. Definitivt. Å beskytte disse skattene sikrer at fremtidige generasjoner kan nyte de samme fryktinngytende opplevelsene. Leksjon 4. Innstillinger for skjermstørrelse. Det avhenger av dine behov når du velger en skjermstørrelse. Jeg synes 15 tommer er en god størrelse for portabilitet og brukervennlighet. Det er et solid valg. Den er stor nok for de fleste oppgaver, mens den forblir bærbar. Nøyaktig. Jeg setter pris på å ha nok skjermplass for multitasking. Ja, det er viktig å finne en balanse mellom størrelse og bekvemmelighet. Sikkert. La oss diskutere preferansene våre videre for å hjelpe andre. Flott idé. Å dele innsikt kan hjelpe folk med å ta informerte beslutninger. Ja,
Dette er for å hjelpe andre med å finne riktig teknologi for deres behov. Absolutt. Sammen kan vi gjøre teknologivalg enklere. Leksjon 5. Innkjøp av dagligvarer. Hei, hvordan har dagen din gått så langt? Det har vært ganske travelt, men overkommelig. Hva med deg? Samme her. Forresten, ikke glem å ta litt melk og brød også. Definitivt. Vi kan også sjekke om det er noen gode tilbud på snacks. Det høres ut som en plan. Jeg elsker å finne rabatter. Ja, det er alltid hyggelig å spare litt penger mens du handler. Nøyaktig. I tillegg liker jeg å utforske forskjellige ganger for å oppdage nye ting. Jeg også. Det er som et lite eventyr hver gang vi handler. La oss sørge for å holde oss til listen vår denne gangen. Leksjon 6. Transporttips. Hvis du planlegger å komme deg til flyplassen, hvordan tenker du å reise? Jeg tar nok en taxi eller kanskje en samkjøringsapp. Det er en god idé. Drosjer kan være praktiske, men noen ganger dyre. Definitivt. Jeg har funnet ut at samkjøring kan være rimeligere. Ja, og det er vanligvis raskt å få en bil gjennom disse appene. Nøyaktig. I tillegg kan du spore sjåføren din i sanntid. Det er en fin funksjon. Det gir deg trygghet mens du venter. Absolutt. La oss sjekke de beregnede prisene før vi bestemmer oss. Flott plan. Jeg vil sikre at vi tar det beste valget. Leksjon 7. Betalingsforespørsel. Trenger du flere bilder, er det bare å spørre. Jeg gir dem gjerne. Det er et godt råd. Jeg vil kanskje se flere detaljer før jeg tar en avgjørelse. Absolutt. Hvordan fungerer betalingsprosessen for dette? Det er ganske greit. Du kan betale online eller personlig, avhengig av hva du foretrekker. Det høres enkelt ut. Jeg liker alternativer når det kommer til betaling. Ja, det gjør alt mer praktisk, spesielt hvis du er opptatt. Sikkert. Jeg gir deg beskjed hvis jeg trenger flere bilder eller detaljer. Stor. Jeg er her for å hjelpe med alt du trenger. Takk. Jeg setter pris på din støtte under denne prosessen. Leksjon 8. Teamdialog. Dialog i teamet er avgjørende for vår suksess. Absolutt. Alle skal føle seg oppmuntret til å uttrykke sine ideer og bekymringer. Ja, åpen kommunikasjon fremmer samarbeid og innovasjon. Jeg er enig. Det er viktig å skape et miljø der alle stemmer blir hørt. Nøyaktig. Når teammedlemmer føler seg verdsatt, øker det moralen og produktiviteten. Definitivt. Det fører til mer effektiv problemløsning og kreativitet. Sikkert. La oss gjøre det til en prioritet å legge til rette for disse samtalene regelmessig. Det er en god idé. Jeg er spent på å se hvordan teamarbeidet vårt forbedres. Jeg også. Sammen kan vi oppnå fantastiske resultater gjennom samarbeid. Leksjon 9. Sportskontrakter.
Det var betydelige kontrakter med TV, nettverk nylig. Interessant. Hvilket nettverk var involvert i å sponse den rivaliserende amerikanske fotballigaen? TV-en, nettverket ABC, var en viktig aktør i det initiativet. Det er fascinerende. Det må ha vært et ganske konkurranselandskap på den tiden. Ja, rivaliseringen bidro til spenning for fansen og økte seertall. Absolutt. Det er interessant å se hvordan slike grep påvirker sportsbransjen. Nøyaktig. Sponsing kan endre dynamikken i sportsligaer totalt. Jeg er enig. Det handler om å engasjere publikum og skape spennende opplevelser. Definitivt. La oss holde et øye med hvordan denne utviklingen utvikler seg i fremtiden. Leksjon 10. Forskningsevolusjon. I denne revolusjonen har forskning blitt sentral for vår fremgang. Det har jeg også lagt merke til. Det virker mer formalisert nå. Ja, og det har også blitt mer komplekst og kostbart over tid. Det er sant. Midlene til forskning har økt betydelig. Det har det, men det gir også utfordringer med å administrere disse ressursene. Jeg kan forestille meg. Å balansere innovasjon med budsjettbegrensninger må være vanskelig. Absolutt. Innsatsen er høyere enn noen gang innen forskning i dag. Det er imidlertid fascinerende hvor mye vi kan oppnå med riktig fokus. Definitivt. Forskningens fremtid ser lovende ut. Leksjon 11. Alpine underverker. Se på de snødekte toppene, de er fantastiske. De er virkelig. De glitrende isbreene er fantastiske. Og disse isfeltene ser ut til å strekke seg uendelig. Jeg elsker hvordan de alpine engene står i kontrast til den blå kulden på isbreene. Naturen vet virkelig hvordan den skal skape vakre landskap. Det er utrolig hvor uberørt noen av disse områdene fortsatt er. Jeg vil gjerne gå opp dit og utforske. Det høres ut som et eventyr som venter på å skje. Definitivt. La oss planlegge en tur snart. Leksjon 12. Jobbintervjuer. Har du noen gang vært gjennom et jobbintervju? Ja, jeg har hatt noen, og de kan være ganske nervepirrende. Jeg er enig. Presset for å gjøre et godt inntrykk er intenst. Nøyaktig. Å forberede seg på spørsmål kan til tider være overveldende. Hvilke strategier bruker du for å roe nervene? Jeg øver på vanlige spørsmål og fokuserer på mine styrker. Det er smart. Selvtillit gjør virkelig en forskjell under intervjuer. Det gjør det, og det hjelper mye å være godt forberedt. La oss dele tips for å hjelpe hverandre med å forberede seg bedre. Leksjon 13. Geometri i praksis. Hvis en side er 20 millimeter, er det halvparten av grunnhøyden. Det er en interessant observasjon. Hvordan forholder det seg til prosjektet vårt? Vi kunne vurdere proporsjonene for å sikre nøyaktighet i designet vårt. Det gir mening. Å forstå dimensjoner er avgjørende. Nøyaktig. Det kan påvirke den generelle stabiliteten til strukturen vår. Jeg tar notater om det. Det er flott å ha klare mål.
La oss jobbe med et diagram for å visualisere ideene våre bedre. God idé. Visuelle hjelpemidler kan virkelig bidra til å avklare begreper. Jeg er glad vi er på samme side. Leksjon 14. Maori-rettigheter. I dag har maoriene oppnådd like rettigheter, noe som er betydelig fremgang. Det er det virkelig, men det er fortsatt noen uenigheter i samfunnet. Ja, det kan være utfordrende å navigere i disse diskusjonene. Jeg beundrer deres motstandskraft når det gjelder å forsvare rettighetene deres. Absolutt. Det er viktig å fortsette å møte deres behov. Jeg er enig. Utdanning spiller en nøkkelrolle i å fremme forståelse. Definitivt. Åpen dialog kan bidra til å bygge bro over gap i oppfatningen. La oss sørge for at vi holder oss informert om problemene deres. Flott idé. Bevissthet er det første skrittet mot endring. Leksjon 15. Frokostpreferanser. Jeg forstår at alle har sine egne preferanser. Hva med frokost? Det er sant. Noen mennesker elsker et solid måltid, mens andre foretrekker noe lett. Nøyaktig. Jeg liker vanligvis egg og toast, men jeg kjenner mange som foretrekker havregryn. Havregryn er et godt valg. Det er sunt og holder deg mett lenger. Høyre. Og noen legger til og med frukt eller nøtter for å gjøre det mer interessant. Jeg liker den ideen. Hva med pannekaker? De er alltid en publikumsbehager. Pannekaker er deilig. Jeg liker dem med friske bær og lønnesirup. Det høres perfekt ut. Det er fint å ha variasjon om morgenen. Definitivt. En god frokost setter tonen for resten av dagen. Leksjon 16. Stolthet over å dele. Jeg hører fra deg at de er stolte av det de har delt med deg. Ja, det er utrolig hvor mye innsats de legger i tradisjonene sine. Det er vakkert. Å dele kulturelle opplevelser beriker alle involverte. Absolutt. Det skaper en dypere forståelse og verdsettelse. Jeg elsker å lære om forskjellige skikker. Det gjør reise så mye mer meningsfullt. Jeg er enig. Hver historie som deles er et glimt inn i deres liv og verdier. Det er utrolig hvordan disse forbindelsene kan bygge bro mellom mennesker. Ja, og det fremmer en følelse av fellesskap og tilhørighet. La oss fortsette å utforske nye kulturer sammen. Det er en så givende opplevelse. Leksjon 17. Unngå bakterier. Jeg er ikke sikker på om dette fungerer eller ikke, men jeg vil ikke puste inn hos kaldbakterier. Det er en gildig bekymring. Å holde seg frisk er veldig viktig, spesielt i influensasesongen. Nøyaktig. Jeg har begynt å bruke hånddesinfeksjon oftere. Det er en god idé. Å holde hendene renne kan virkelig bidra til å forhindre sykdom. Jeg prøver også å unngå overfylte steder hvis jeg kan hjelpe det. Smart trekk. Frisk luft er alltid bedre når du føler deg forsiktig. Har du noen andre tips for å holde deg frisk? Å spise godt og få nok søvn er også avgjørende. Det skal jeg huske på. Litt forebygging går langt. Leksjon 18. Veibeskrivelser gjort enkle.
Men hvilken side skal jeg ta, venstre eller høyre? Det høres veldig komplisert ut, men det er det virkelig ikke. Jeg setter pris på tilliten din. Jeg blir ofte forvirret med veibeskrivelser. Ingen grunn til bekymring. Bare husk å se etter landemerker for å veilede deg. Det er et godt tips. Landemerker gjør det lettere å huske. Nøyaktig, og hvis du går glipp av en sving, er det bare å gå rolig tilbake. Jeg skal prøve å ha det i bakhodet neste gang. Du får taket på det. Øvelse gjør mester når du navigerer. Jeg føler meg allerede mer trygg. Takk for hjelpen. Leksjon 19. Familievandringer. Jeg liker å ta med besteforeldrene mine på tur slik at de kan se skolen min. Det høres fantastisk ut. Det er flott for dem å være en del av hverdagen din. Ja, og de elsker å møte vennene mine underveis. Jeg kan tenke meg. Det må være morsomt for dem å høre historier om dagen din. Nøyaktig. De liker å lære om hva jeg gjør og hvem jeg er sammen med. Det er fint å skape disse minnene sammen. Absolutt. Det bringer oss alle nærmere som familie. Jeg synes det er veldig spesielt. Hvor ofte går du turer? Vi prøver å gå minst en gang i uken, hvis været tillater det. Leksjon 20. Aktiv deltakelse. Ja, sørg for å bruke ordentlig badetøy og dusj før du går inn. Det er fantastisk. Det er viktig for helsen, spesielt i dagens verden. Definitivt. I tillegg bidrar det til å redusere helsekostnadene betydelig. Det er en vinn-vinn-situasjon. Friske mennesker betyr lavere utgifter. Nøyaktig. Det oppmuntrer til en mer aktiv livsstil for alle involverte. Jeg elsker den ideen. Det fremmer også en følelse av fellesskap. Ja, og det inspirerer andre til å være med å gjøre en forskjell. Det er flott å se at slike initiativ har effekt. Absolutt. Jo flere som deltar, jo bedre for alle. Leksjon 21. Kystbyer. Det høres perfekt ut. Kjenner du til noen kystbyer i nærheten? Ja, det er noen få sjarmerende bare en kort kjøretur unna. Jeg vil gjerne besøke. Hva er noen av navnene deres? Det er en nydelig by som heter Siside, kjent for sine vakre strender. Det høres fantastisk ut. Jeg kan allerede forestille meg å slappe av ved havet. Det er virkelig pittoresk, med søte butikker og god sjømat. Jeg er definitivt interessert. Hva med de andre byene? En annen er Harborview, kjent for sine fantastiske solnedganger. Å, det vil jeg gjerne se. La oss planlegge en tur snart. Leksjon 22. Konkurrentenes ytelse. Hvordan presterer våre konkurrenter i markedet? De sliter faktisk med å holde tritt med innovasjonene våre. Det er godt å høre. Det viser at vi er på rett vei. Absolutt. Strategiene våre ser ut til å gi resultater. Jeg lurer på hvilke utfordringer de står overfor.
De kan ha problemer med å tilpasse seg nye teknologier. Det kan forklare hvorfor de henger etter. Ja, å ligge i forkant krever konstant utvikling. La oss fortsette å presse grensene våre og være konkurransedyktige. Leksjon 23. Anbefalinger. Noen anbefalinger om hva du kan se og gjøre mens vi er der. Sørg for å besøke Central Park. Det er et must-see. Jeg har hørt så mye om det. Hva skal vi gjøre der? Du kan ta en herlig spasertur, ha en piknik eller til og med leie en sykkel. Det høres perfekt ut. Jeg elsker å være utendørs. Det er også vakre skulpturer og hager å utforske. Jeg gleder meg til å oppleve all den naturen i byen. Du kommer til å elske det. Det er en flott flukt fra det urbane mas. La oss lage en liste over alt vi ønsker å gjøre. Leksjon 24. Spøkelsesaktige møter. Det må være et spøkelse. Jeg så ut under dyn. Virkelig? Så du noe uvanlig? Jeg ventet på at spøkelsen skulle dukke opp, og hjertet mitt raste. Det høres så skummelt ut. Hva skjedde videre? Jeg hørte merkelige lyder, men jeg klarte ikke å se. Jeg hadde blitt livredd. Hvordan klarte du deg? Jeg bare lukket øynene og prøvde å roe meg ned. Det er modig. Jeg ville sannsynligvis ha løpt ut av rommet. Det var definitivt en kveld å huske. Leksjon 25. Sosiale medier-taktikk. Stor. Hva er din favorittaktikk for å nå folk? Jeg liker å bruke sosiale medier. Det er et så kraftig verktøy. Absolutt. Det lar deg raskt få kontakt med et bredt publikum. Nøyaktig. Jeg synes det er nyttig for å dele oppdateringer og engasjere seg med følgere. Fokuserer du på noen spesifikke plattformer? Jeg bruker hovedsakelig Instagram og Twitter. De fungerer bra for mine mål. Det er gode valg. Visuelt innhold fanger virkelig oppmerksomhet. Ja, og det er enkelt å dele historier som gir gjenklang med folk. La oss brainstorme noen nye ideer for vår sosiale mediestrategi. Leksjon 26. Nervøse øyeblikk. Jeg blir alltid så nervøs før en stor presentasjon. Jeg også. Det er som om tankene mine blir tomme på de verste tidspunktene. Nøyaktig. Jeg begynner å bekymre meg for at alt skal gå galt. Det er tøft når du ikke husker hva du ville si. Jeg prøver å øve, men presset gjør det verre. Jeg synes vi bør dele tips om hvordan vi kan håndtere den angsten. Det høres ut som en god idé. Hva pleier du å gjøre? Jeg trekker pusten dypt og minner meg selv på å holde meg rolig. Det hjelper mye. Det skal jeg definitivt prøve neste gang. Leksjon 27. Strandmoro. Og se, det er så mange skjell spredt på stranden. Jeg elsker å samle skjell. De minner meg om sommerdager. Og vi bør definitivt få en badeball å leke med også. Det er en fantastisk idé. Det vil gjøre dagen vår enda morsommere.
I tillegg kan vi ha litt konkurranse mens vi spiller. Jeg er klar for utfordringen. La oss se hvem som kan score flest mål. Jeg vedder på at jeg kan overgå deg. Det får vi se. La oss finne den badeballen først. Jeg kan allerede se for meg at vi har det så gøy sammen. Leksjon 28. Karrierer og interesser. Det er interessant å tenke på forskjellige jobber, som leger og politimenn. Ja, de spiller så viktige roller i samfunnet vårt. Faren min fortalte meg alltid hvor hardt de jobber. Min ser ikke engang på TV. Han tror på å være produktiv. Det er en sterk tankegang. Hva gjør han i stedet? Han bruker tid på frivillig arbeid og hjelper andre i samfunnet. Det er beundringsverdig. Det er flott å se at folk gjør en forskjell. Absolutt. Kanskje vi bør vurdere hvordan vi kan bidra også. Jeg liker den ideen. La oss brainstorme noen måter vi kan hjelpe. Leksjon 29. Handle sammen. Vil du shoppe med meg? Sikker. Jeg kunne også brukt noen nye klær. Det er kjempebra. Det blir gøy å surfe sammen. Absolutt. Jeg elsker å sjekke ut forskjellige stiler og trender. Ja. Dessuten kan vi hjelpe hverandre med å ta de riktige valgene. Nøyaktig. Å ha en annen mening kan være veldig nyttig. Sikkert. La oss lage en liste over hva vi ser etter. Flott idé. Det vil holde oss fokuserte mens vi handler. Ja, jeg kan ikke vente på shoppingeventyret vårt. Leksjon 30. Dagligvarehandel. Hei, hvordan har dagen din gått så langt? Det har vært ganske travelt, men overkommelig. Hva med deg? Samme her. Forresten, ikke glem å ta litt melk og brød også. Definitivt. Vi kan også sjekke om det er noen gode tilbud på snacks. Det høres ut som en plan. Jeg elsker å finne rabatter. Ja, det er alltid hyggelig å spare litt penger mens du handler. Nøyaktig. I tillegg liker jeg å utforske forskjellige ganger for å oppdage nye ting. Jeg også. Det er som et lite eventyr hver gang vi handler. La oss sørge for å holde oss til listen vår denne gangen. Leksjon 31. Transporttips. Hvis du planlegger å komme deg til flyplassen, hvordan tenker du å reise? Jeg tar nok en taxi eller kanskje en samkjøringsapp. Det er en god idé. Drosjer kan være praktiske, men noen ganger dyre. Definitivt. Jeg har funnet ut at samkjøring kan være rimeligere. Ja, og det er vanligvis raskt å få en bil gjennom disse appene. Nøyaktig. I tillegg kan du spore sjåføren din i sanntid. Det er en fin funksjon. Det gir deg trygghet mens du venter. Absolutt. La oss sjekke de beregnede prisene før vi bestemmer oss. Flott plan. Jeg vil sikre at du tar det beste valget. Leksjon 32. Rompreferanser. Det er bare meg, så det trengs bare én gjest.
Jeg forstår. Hva slags rom foretrekker du? Jeg vil ha et koselig enkeltrom med fin utsikt hvis mulig. Det høres deilig ut. En utsikt kan virkelig forbedre oppholdet ditt. Ja, det gjør opplevelsen mer spesiell. Absolutt. Jeg skal sørge for å be om det for deg. Takk. Jeg setter pris på din hjelp med ordningene. Ingen grunn til bekymring. Jeg vil sørge for at du har det bra. Jeg er sikker på at jeg vil gjøre det, spesielt med din hjelp. Leksjon 33. Morgenmøte. God morgen. Jeg er glad du tok det opp. Ja, jeg har gjennomgått dem grundig, og jeg er klar til å diskutere funnene våre. Det er flott å høre. Hva skilte seg mest ut for deg i anmeldelsen din? Jeg la merke til noen viktige forbedringsområder som vi bør ta tak i. Glimrende. Å identifisere disse områdene vil hjelpe oss å forbedre ytelsen vår. Nøyaktig. Jeg tror at fokus på disse punktene vil føre til bedre resultater. Jeg er enig. La oss skissere en plan for å takle disse problemene sammen. Høres bra ut. Jeg ser frem til å samarbeide om løsninger. Jeg også. Sammen kan vi gjøre meningsfulle endringer. Leksjon 34. Verdsettelse. Jeg setter pris på din hjelp med dette prosjektet. Min glede. Jeg er alltid her for å støtte laget. Det betyr mye. Hvis du har spørsmål eller trenger mer hjelp, bare gi meg beskjed. Takk. Jeg skal definitivt ta kontakt hvis noe dukker opp. Stor. Det er viktig for oss å holde kontakten gjennom denne prosessen. Jeg er enig. Å holde kommunikasjonen åpen vil hjelpe oss å lykkes. Nøyaktig. Jeg er glad vi jobber sammen om dette. Jeg også. Jeg gleder meg til å se vårt harde arbeid lønne seg. Ja, sammen skal vi nå våre mål. Leksjon 35. Personlig berøring. Det er en nydelig idé. Å legge til personlige elementer vil virkelig forbedre stuen din. Absolutt. Det gir varme og karakter til rommet. Jeg tror det er med på å skape en innbydende atmosfære for gjestene også. Ja, og det gjenspeiler personligheten din, slik at det føles som hjemme. Hva slags personlige berøringer vurderer du? Jeg tenker på å legge til noen familiebilder og håndlagde dekorasjoner. Det er gode valg. De kan utløse fantastiske samtaler. Nøyaktig. Jeg vil at stuen min skal være et sted hvor minnene feires. Jeg gleder meg til å se hvordan det hele henger sammen. Leksjon 36. Opprettholde plassen. Møblene må poleres regelmessig for at de skal se nye ut. Jeg er enig. Litt vedlikehold hjelper langt med å bevare skjønnheten. Og badet må holdes rent, det gjør virkelig en forskjell. Definitivt. Et rent bad er avgjørende for en hyggelig opplevelse. Jeg tror å ha en rengjøringsplan kan bidra til å holde alt i orden. Det er en smart idé. Det sikrer at ingen områder blir forsømt.
Dessuten skaper det et mer innbydende miljø for alle. Nøyaktig. En ryddig plass kan løfte stemningen og energien i hjemmet. La oss dele tips om hvordan du kan gjøre rengjøringen enklere.